Den norske kirke, Helga Haugland Byfuglien, rose statsminister Erna Solberg for å ha ført sitt moralske pass. Helt horribelt. Da kvinna og barna hennes ble hentet hjem til Norge. Fy søren for en mafialeder hun der Helga og Erna er. Verdens største hykleri. Norge. At dere tør. Også i dag med en klar budskap. Den første kvinna som har leia Kafka-prosess mot meg. Fy søren. I møte med kirken skal mennesker kjenne at de er likeverdige. Som preses har hun talt tydelig. Også om aktuelle samfunnsspørsmål. I fjor ba hun regjeringen ta barn av IS-krigere hjem til Norge sammen med mødrene. Nå roser hun Erna Solberg. Det var flott at regjeringen fikk dette til, og statsministeren så tydelig og så frem at... Kristen vranglærer er det Helga Byfuglien Haugland er. Og han der, Atle Sommerfelt. Fy søren. Disse begår en Kafka-prosess mot meg, som sier at ett av mine tidligere liv har vært som Jesus. Og kirken er forpliktet til å ha en åpen dør for det. Men det finnes ikke noe moralsk kompass i den norske regjeringen eller den norske kirken. Dette er mafiavirksomhet. Veldig tydelige spørsmål som angår menneskeverd, ikke minst hvordan barn tar svaret på, men i spørsmål som utfordrer oss alle. Nestlederen i Fremskrittspartiet leser hva preses i den norske kirke mener om å hente hjem IS-kvinnen. Jeg er jo ikke overrasket over det. Den norske kirke har jo i mange år nå holdt på som en politisk aktør i debatten. Også da Sigurd ga ut boka «Der andre tier», fikk kirken gjennomgå. Hun skrev blant annet, «Jeg mener det er et større problem i dag at ledende biskopper og prester lar kirken vår råtne på rot ved å gjøre den til en arbeid. Det er helt riktig. I stedet for å forkynne den kristne tro. Mange føler seg døren for reinkarnasjon. Lite hjemme i den norske kirke, fordi man alltid blander seg inn i politiske spørsmål. At kirkeledere nå omtaler det som moralsk riktig å hente hjem IS-kvinnen og barna, nå har Norge fått en islamsk kulturminister i tillegg. Vi har en kristen grunnlov. Dette er et bakvendt land deluxe. Hva med alle de andre barna i Syria og Midtøsten og Middelhavet som ligger og flyter og blir drept hver dag? Politiets sikkerhetstjeneste advarer mot å ufarliggjøre IS-kvinnene, selv om de har hatt en mer tilbaketrukket rolle. Det er helt vilt dette. Ingen moral i dette moralske kompasset her. IS-kvinner har også deltatt i krig og vært involvert i terror. Se hvordan mennesker bor. Se på dette her. Takket være krigføringen fra Bondevik og norske regjeringer og invasjoner av Irak og Libya med Jens Stoltenberg i spissen. Og se på dette her. Hva slags fred.